Tilstanden til verdens største kattedyr blir stadig mer kritisk. Ekspertene regner med at flere arter kan være fullstendig utryddet innen de neste 20 årene. Jeg har vært så heldig å bli invitert på tur med kattelsker og naturfotograf Kristoffer for å oppleve og ta bilder av disse mektige dyrene på nært hold. En tur som sannsynligvis ikke vil la seg gjennomføre om et par tiår. Magisk. Det er alt jeg kan si om dette her. Aller først har Kristoffer tatt meg med til Botswana, et av Afrikas mest dyrerike land. Utstyrt med fotoapparat og videokamera skal vi lete i busj, fjell og regnskog. Vi har som mål å ta gode bilder av verdens 6 største kattedyr. Løver er den første katten vi leter etter, og drømmen hadde jo vært et nærmøte med en skikkelig hannløve. Fine! Ja. Det er jo flott. Her skal vi kjempe. All right, her skal vi kjempe. Ja, jeg kan faktisk ikke garantere deg at vi ikke får elefanter som kommer og spiser av det treet her. Og jeg kan ikke garantere deg at det er helt ufarlig. Det er det uansett ikke å være i bussen. Men et sted må vi bo, og her er det skygge, så her blir det. Men du må rett og slett lære meg å bygge camp. Ja. Det har jeg aldri gjort, og heller ikke satt opp telt. Så. Det var ikke hekke ut madrasser og greier. Hvordan tror du det blir å bo i teltet i bussen her da? Jeg har ingen anelse, rett og slett. Absolutt ingen anelse. Når jeg sitter her nå og hører de lydene som jeg hører nå, det er helt vanvittig. Og hvis dette er riktig, så du sier at det blir ganske mye forsterket i løpet av nettene, så tror jeg ikke jeg kommer til å sove så fryktelig mye. Nei, jeg vet. Men bekymringene for den første natten på savannen er fort glemt. Allerede før vi er ferdige å sette opp campen, ser vi de første dyrene. Har du sett? Det er sinnssykt. Det kommer hit over. Fine bilder. Ja, super bilder altså. Å, kom igjen. Ja. Jeg napper den i røy. Å, så søde de er. Napper hverandre litt i øyre. Wow. Zebraer er løvemat, og derfor håper vi at de holder seg i området. Det er så flott. Men selv om det er mange byttedyr i nærheten, dukker det ikke opp noen løver. Løven er Afrikas største rovdyr, og en gjennomsnittshann veier rundt 200 kilo. Hovedføden er store antiloper, og en sjelden gang dreper de mennesker. Løven er den eneste av de store kattedyrene som lever i flokk. De holder til på savanner og åpne skogsområder, og med unntak av en liten bestand i India finnes alle løvene på det afrikanske kontinentet. I vill tilstand blir de sjeldent eldre enn 14 år. Det jeg hadde trodd da, i utgangspunktet med disse kattedyrene, at det, på en måte, jeg skulle få dem så voldsomt på avstand, at du får ikke det der, den følelsen at Gud, nå har jeg en katt med vill og farlig 5 meter fra meg. Ja. Oh, shit. Sorry, det var bare en edderkopp. Var det en edderkopp? Nei, jeg vet ikke. Oh. Oi, shit! Jesus! Hva er det? Det er den edderkoppen som biter hardest i Afrika. Jeg kan ikke gå her, man. Hjelp meg! Katrine, den edderkoppen her hadde du på leggen din. Er du klar over det? Herregud, hadde jeg det? Den hadde du på leggen din. Jesus! Nei, oh Gud! Jeg kan garantere deg at det ikke kommer noe kryp inn i teltet. Hvertfall. Nei, jeg vet det, og derfor skal jeg komme ut. Jeg skal ta på meg buksa, men bare finne buksa. Nei, men seriøst, men hvis du er keen på bare å være i teltet, vi greier å slappe av i kveld, da? Jeg aner ikke. Du vet hva, helt ærlig, jeg høres ut som den pysen, men jeg har så sinnssykt fobi mot edderkopper.
Ja, men du skal ikke kimse av fobier da. Det har ikke noe med å være pyse. Jeg kan love deg at hvis den edderkoppen hadde krypet oppover leggen min, så hadde jeg hylet verre enn det du gjorde. Du snakker jo også om at de kom inn i... I campfire? Ja. Vi har snakket om det. Du, hyener. To. Der. Å, satt den! Gud, det er den. Du sa det, live from the bush. Løve som rødekatt. Nei, nå skjer alt på en gang. Hva gjør vi da? Vi sitter helt rolig her sånn. Se boksa i nå, altså. Nå er han rett i nærheten, altså. Faen, så rått. Tilbakegangen av løvebestanden begynte allerede under Romerriket. Romerne fartet over det hele nordlige Afrika og fanget løver til ukentlige gladiatorkamper. I en enkelt gladiatorkamp kunne flere hundre løver bli drept. Dette pågikk i hele 600 år og førte til at løvebestanden i det nordlige Afrika ble så godt så utryddet. Har du sovet godt? Ja, jeg sovna igjen, pappa. Nei, jeg har ikke sovet godt. Det var en sinnssyk opplevelse å høre alle de her lydene jeg hørte i natt. Og se dem. Hva har du sett det? Elefant, hyene. Rett rundt campen. Altså, hyenen stod rett forbi teltet med andre venner, altså. Og skikket på meg rett inn i øynene, altså. Fy faen, det er vilt, altså. Og løve. Løven vi så i natt var en vanvittig opplevelse. Men for å få bildene med Judith, må vi finne løver på dagtid. Stopp! Det er løvespor i veien, det ser ut som det. Bli med å sjekke. Så der har du jo de fire tæra. Ja. Det tyder på at det er en stor katt som har gått her. Men da vet du at det er mer i området i hvert fall. Vi er på vei inn i hjertet av Okavango. Et område som er kjent for en stor løvebestand. Nei. Æsj. Kjør forsiktig her da. Nei, det er ikke det da. Men veien dit er dårlig, og ikke så rent lite skummel å kjøre på. Gud. Det gikk jo vel. Ja, det gikk jo. Det er litt spennende, for det er litt grumsete vann, så det er vanskelig å se hvor djupt det er. Ok, skal ikke noen sjekke det først da? Om dagen pleier løvene å trekke til elven for å drikke. Så vi skal prøve en tur med båt for å se om vi kan finne dem. Så hvor er vi nå egentlig? Vi sitter på Okavango-floden. Okavango er et av verdens største innlandsdeltaer. Ja. Ligger i nordlige Botswana. Så sitter vi her da for å lete etter løver og først og fremst løver. Se! De bader i denne elven, er de gale? Ja. Nå ser jeg
så er det da etter en liten båt som skal ligge under vann, og derfor er han her, karen ute her og svømmer, og i håp om å finne denne her da. Og det er risikoløp dette her. Her er det krokodiller og flodhester om en annen. Denne mannen her svømmer i Uda, så jeg er sjokkert. Han holder på å dukke under enda nå. Se! Pinlig rått. Hæ? Dukka ned og hentet opp den båten. Du må spare til høy. Det var bra stille, da. Oi, er de så svære? På turen kommer vi over en død flodhest. Det hender at løver spiser flodhester, men denne har nok laget litt for lenge. Hva tror du den har blitt drept av? Den har vel slåss med en annen hippo, tenker jeg. Ja. Okavango har vært fredet for jakt i flere tiår. Området har derfor et utrolig rikt dyreliv. Men selv om vi ser masse fantastiske dyr langs elva, så dukker ikke løvene opp. Løvene er vanskelig å finne. I løpet av de siste 20 årene har løvebestanden hatt en dramatisk tilbakegang. På 1980-tallet fantes det over 200 000 løver. I dag er det færre enn 25 000 igjen. Befolkningsvekst, tap av leveområder og konflikt med husdyr er hovedårsakene til tilbakegangen. Det er dessverre tid for hjemreise. Vår eneste sjanse til å finne løver nå er på kjøreturen hjem. Hverken meg eller Kristoffer har særlige forhåpninger om å finne flere løver nå. Men av og til så lønner det seg å være tålmodig. Stopp! Det er tre stykker. Du, vær så snill. Dette er farlig, altså. Nei, overhovedet ikke. Det er tre. De kommer rett hit, jo. Herregud, de kommer! De kommer mot oss, Kristoffer. Ja, dette er helt rått. De kommer faen mot oss. Hva gjør jeg nå? Nå står vi her helt rolig. Du tuller med meg. De kommer mot begge to. Alle tre? Nei, kan vi kjøre? Nei, vi kjører ikke. Det er klart vi ikke kjører. Er du sikker på at dette er helt safe? Dette er safe. Se nå, se dem løper da. Så rått. Ikke flott det. Så vakre! Dette er kattejakten på sitt beste. Store beist av en hannløve. Samtidig så jeg er helt ekstase. Kristoffer, du er så full år i dag. Du er 30 år i dag. Kunne du fått deg med den bursdagen dette her? Tre sånne voksne
flotte hannløver rusende over slettet her på bursdagen min. Det 30 år, tre løver. Rått. Hannløver, hæ? Gratulerer til deg også, da. Yes! Å se disse løvene på nært hold har vært en fantastisk opplevelse. Dessverre kommer syns og dette til å bli sjeldent i fremtiden. Men det finnes håp. Løver er nemlig utrolig viktig for Afrikas turistnæring. Og et glimt av dyrenes konge står høyt på lista for safariturister. Og pengene som turistene legger igjen er med på å sikre områder hvor løver kan ferdes fritt. Så da er det bare å pakke kofferten, og jeg kan garantere at du vil få en opplevelse du sent vil glemme. Yes! Det fyrt sørt sånn. Det legger seg!